sommer blir det 13 konserter og mange dansefester på Lavatunet Dokka Camping. Det braker løs med Too Far Gone 16. mai, Snøyt 19. mai, Jørn Lande og Dream Police kommer 26. mai, Terje Tysland 2. juni, Plumbo 16. juni, Gammellandsfestival 29. og 30. juni, og Anne Nørsti og Kontrast er på plass 7. juli. Bonnie Tyler entrer scenen 21. juli, og Vagabond og Songs spiller til dans 28. juli. Hør Country Sisters 3. august, Bassengutdannet 4. august, DDE 10. august, Torgeir og Kjendisene 11. august, og Hellbillies 25. august. Skal jeg kviske i øyra ditt og svare på hvorfor du er den fineste vei? Steven Eggles kommer 7. september, og Joe L. Kuhner 8. september. Her blir det liv! Her blir det liv!